Til høsten så skal jeg spesialisere meg innen fotonikk, som teknologi som utnytter lys. Derfor synes jeg det var kjempekult å kunne få lov til å jobbe her i NEO, som ledende i landet på fotonikk. Her lager jeg en 3D-skanner ved hjelp av strukturert lys. Systemet består av et kamera og en prosjektor, som står med en kjent avstand mellom hverandre og en kjent vinkel. For eksempel hvis den sender ut rette linjer på et kromt objekt, så vil det da bøye seg, og den kan bruke det til å rekne ut volumet, eller lage en 3D-modell av det objektet. Så hele poenget med det systemet her å kunne måle volum uten å forstyrre det den måler, som for eksempel en fisk som svømmer rundt i en mer, eller også måle fisken mens den svømmer rundt, men fortsatt da holde oversikten over volum og vekst. Til høsten så skal jeg til USA og studere på MIT i Cambridge, og jeg tror hvis jeg fullfører det så blir fremtiden min kanskje litt lysere.